president. Jeg vil si et spørsmål til kulturministeren. Noe av det aller fineste ved samfunnet vårt er de hundretusener av folk over hele landet som står på, som er ildsjeler, som bruker av sin tid, sine ressurser, som står på for saker de brenner for å hjelpe andre og for å skape gode lokalsamfunn. Vi er helt avhengige av de frivillige og de små og store organisasjonene som de jobber for over hele landet. Statsråden er frivillighetsminister, og hun sa da hun gikk på som kultur- og frivillighetsminister at det å styrke frivilligheten, det var en prioritet for henne. Siden da så har vi bare sett brutte løfter og reduserte ambisjoner, president. Store kutt til organisasjoner som stiller opp for de som trenger det mest i budsjettet i år igjen. Avkorting i momskompensasjonsordningen, og det hele er ekstra smålig når vi samtidig vet at regjeringen tar seg råd til ekstra skattekutt i milliardklassen til de som har mest i samfunnet. Det er ikke rart at dette skaper stor frustrasjon ute blant frivillige folk og de organisasjonene som nå frykter for og står foran kutt i neste års budsjett. Er frivillighetsministeren stolt av statsbudsjettet for frivilligheten? Statsråd Linda Hofstad Helleland. President, det jeg er stolt over er først og fremst den fantastiske frivilligheten vi har i Norge. Den er viktig for den enkelte, men så er den også viktig for oss som samfunn. Det at vi har tillit til hverandre og at frivilligheten er med å bygge gode lokalsamfunn er helt avgjørende. Og så er jeg stolt over det regjeringen har fått det. Vi har økt momskompensasjon med over 400 millioner siste perioden. Nå er momskompensasjonen på 1,35 milliarder. Vi har endret arveloven slik at herreløs arv, i stedet for å gå rett i det store sluket, så går det direkte nå, særlig til barne- og ungdomsorganisasjoner. Det er over 20 millioner til dem. Vi har endret fordelingen av tippemidlene slik at flere frivillige organisasjoner får glede av dem, og vi øker grasrotandelen. Det er store økonomiske løft som går direkte til frivilligheten. Og som frivillighetsminister så er jeg opptatt av at vi skal ha gode rammebetingelser, at det skal være enkelt å drive frivilligheten, at det skal være enkelt å være frivillig. Og derfor så mener jeg at i løpet av de siste 4 årene så har frivilligheten på mange områder fått det enklere. De har fått økte bevilgninger. Og så er jeg veldig glad for at regjeringen besluttet å gå i gang med en ny frivillighetsmelding. Den første meldingen om frivillighet på 10 år, der vi skal legge gode rammevilkår og legge et godt utgangspunkt, slik at frivilligheten også for fremtiden skal få gode kår. Fordi vi ser at rekrutteringen til frivilligheten ser på andre måter. Folk ønsker å være frivillige på andre måter enn før, og det ønsker regjeringen å legge til rette for, slik at vi får en fortsatt sterk frivillighet i samfunnet vårt. Trettebergstuen. Ja, president, det er lett å være enig i rosen som statsråden gir til de som hver eneste dag står på som frivillige. Men det holder ikke med prat og ros om frivilligheten, man må også vise det i praksis. Og det har ikke denne statsråden og denne regjeringen gjort. Tvert imot så har vi hvert eneste år sett at disse organisasjonene blir utsatt for store kutt når budsjettet legges frem. Et enstemmig storting vedtok så sent som i juni at regjeringen skulle komme med en opptrappingsplan for momskompensasjonsordningen som går til disse organisasjonene. Men hva skjer? Jo, i årets statsbudsjett har de lagt frem en ordning der man får et kutt på 32%. Det kan ikke være det regjeringen mener med en opptrappingsplan. Statsråden snakker om at det skal komme en melding. Det er også en veldig fattig trøst for de organisasjonene som nå opplever store kutt. Vi ser det på kulturfeltet også, at aktørene får kutt, men regjeringen jobber med melding. Er det noe i det at når statsråden ikke vinner fram i budsjettkonferansene og påføres kutt i budsjettene sine, så velger hun heller å sette seg ned og skrive en melding? Statsråd Helleland. På kulturbudsjettet så er jeg veldig glad for at vi har fått en styrking av frivilligheten, og det har også totalen i regjeringen, altså et budsjett, sørget for. Hvis vi ser på effektene av endringer i skatte- og avgifter og økninger i overskuddet fra Norsk Tipping, så er statens bidrag til frivillighet for 2018, president, en økning. Det vil jeg bare understreke. Og så er jeg glad for at vi
på kulturbudsjettet har satt I gang nye ordninger for frivilligheten. Vi har satt av 10 millioner til å styrke det frivillige kulturfeltet rundt omkring I hele Norge. Der trengs det et løft, for der det prioritert for lite. Det frivillighet innenfor kor og korps, og der barn og unge deltar aktivt I sin hverdag. Så har vi for eksempel også en ny ordning der vi har satt av midler til at frivillige kan være med og dele matopplevelser for eldre. Reise rundt på sykehjem, hjem til eldre, sånn at de kan dele og hjelpe dem å spise for å bedre til eldres helse.